Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så skal vi ha en mat på lørdag video. Når dere ser den her, så er jeg og Pia startet på roadtrippen vår, noe som vi er veldig excited for. Nå er det bare få dager igjen. Hei! Men likevel, selv om vi er på roadtrip, så kan vi ikke slakke. Så vi har filmet en video til dere, og i dag så skal jeg vise dere tre forskjellige toast. Generelt til alle tre så trenger du brød, eller vi bruker polarbrød. Så har vi litt paprikakrydder, pepper og grillkrydder. Toast 1 er med magerost, kalkun og ost. Toast nummer 2 er siciliana salami og ost. Og toast nummer 3 er mozzarella og tomat. Da begynner vi med et lag med magerost på både bunn og toppen. Så legger vi på kjøttet og proteindelen, som jeg pleier å kalle det. Så da legger vi på godt med kjøtt. Og helt til slutt så legger jeg på osten, som da får en osteskive på hver side. Jeg krydrer litt til slutt, da tar jeg bare krydder på den ene siden, for vi skal jo smelle dem sammen, som jeg pleier å kalle det. Så litt grillkrydder, og litt paprika. På toast nummer 2 så kan du alltid starte med et lag med magerost her også, hvis du pleier for eksempel å ha smør på toasten din. Det gjør ikke vi, så jeg begynner bare rett på salamien, og får da 4 skiver på hver side her. Så klapper vi den sammen. På toast nummer 3, som da er tomat- og mozzarella-toasten vår, så tenkte jeg at jeg skulle legge litt sånn, prøve meg litt på sånn annen gang type ting. Bare for å få blandet ting ordentlig her. Det blir jo ikke så fancy, men det skal klappe sammen, det synes jeg ikke. Og på lokket så legger jeg da et par skiver med mozzarella. Pepper er veldig godt sammen med både tomat og mozzarella egentlig. Så da slenger vi på det. Toasten er ferdig. Den ene måtte vi lage på nytt. Ikke ta så mye tomat og mozzarella på, for da ender vi opp med det her. Det var vårt første forsøk på toast, og det her er egentlig bare kluss. Så vi lagde en til med bare 2 skiver mozzarella og 2 skiver tomat. Og den fungerte bedre. Yay! Så da tar vi og så deler vi toasten. Det eneste som gjenstår nå er å kose seg. Tusen, tusen takk for at dere så på. Legg igjen en kommentar og fortell oss om ditt favoritt toast-pålegg, eller hva du har på toasten din. Vi koser oss på tur. Følg med og følg på vloggene. Det kommer mange vlogger fra turen. Og så ses vi i morgen. Ha det!